Ok, da tror jeg vi bare begynner. Aller først, velkommen til Høgskolen i Molde. Det er kjekt at så mange kunne komme på forkurset. Vi skal ha litt informasjon nå i begynnelsen. Hele timen, første timen, går nok med til det, informasjon. Og så begynner vi på det faglige time nummer to, sannsynligvis. Men aller først så er det litt informasjon fra andre enn meg selv. Så da bare overlater jeg ordet til dere. Vær så god. Hei, alle sammen. Kan jeg ønske dere velkommen, jeg også. Jeg heter Michaela. Jeg er student her på høyskolen. Og jeg jobber med åpningsuka. Sammen med blant annet disse flotte guttene og jenta. Det er Vibeke, Hallegrim og Espen. Og den offisielle åpningen og åpningsuka-programmet starter ikke før neste onsdag. Onsdag 19. Men siden dere er så spreke å komme dere hit såpass tidlig, så tenkte vi å ha et lite opplegg for dere nede i kantina i pausen. Pausen er fra klokken 12 til 13.15. Dere vet kanskje ikke alle sammen hvor kantina er. Da går dere ut av døra her, til venstre, og så ser dere en trapp ned på høyre side. Der er kantina. Og der finner dere oss. Da forteller vi litt mer om åpningsuka-programmet, og setter i gang en liten quiz, og er litt sosiale sammen. Høres det greit ut? Ja, da ses vi der. Ja, det var altså i pausa. Så går vi over til litt informasjon angående praktiske ting. Jeg kommer til å la dørene stå åpne her nå, fordi at ventilasjonsanlegget er ute av drift i dag og i morgen. Mest sannsynlig i hvert fall. Slik at for å få litt luft her inne, så har vi, kjører vi åpne døra i, både der ute og her borte. Det er grunnen til at de står på hvitt gap. Så håper vi at ventilasjonsanlegget blir i orden i løpet av onsdagen. Det er det som vi håper i hvert fall. Så hvis det blir for mye bråk, så får vi heller bare lukke den døra der etter hvert. Vi skal ha forkurset en uke. Vi starter i dag og held på til fredag. Og i løpet av denne uka så skal vi da gå gjennom en del ting i matematikk som gjør at dere er litt bedre forberedt på det som kommer utover høsten. Det kan hende at mange av dere ikke er så glad i matematikk og synes det er vanskelig, men vi får se på det som er utfordring at dere faktisk kanskje da ser på matematikk som det artigste faget dere har. I hvert fall kan vi ha den ambisjonen. Og sånn vi har tenkt å legge opp mattekurset her, som dere skal få se når dere begynner på hovedkurset, altså matt 100, så kommer vi til å legge opplegget opp sånn da at øvingene og innleveringsoppgavene som dere skal gjøre og levere inn hver 14. dag, det blir motivert og hentet ut fra logistikk og økonomi. Altså, dere som er studenter her og skal studere logistikk og økonomi og andre fag ved Høgskolen i Molde, dere vil kjenne igjen oppgavene som gir dere, som er tema innen logistikk. Så jeg kommer til å gi matematikkoppgaver innen logistikk, og jeg kommer til å gi matematikkoppgaver innen økonomi. Slik at de av dere som skal ha logistikkfag nå i høst, eller til våren neste år, og dere som skal ha økonomifag til høsten og til våren neste år, dere vil kjenne igjen oppgavene og kjenne igjen temaene. For alle de oppgavene jeg har laget i øvingene, de er hentet fra andre fag her ved Høgskolen i Molde. For eksempel generalbudsjettligninger, som dere sikkert ikke har hørt om, som er en ligning som dere lærer i makroøkonomi, den kommer jeg til å ta opp som et tema her i mitt kurs. Jeg kommer også til å ta oppgaver fra logistikkfag, for eksempel SEM 100 og 200, og integrere det i matematikken, slik at dere ser hvordan matematikken kan anvendes i logistikk, og dere ser hvordan matematikken kan anvendes i økonomi. Og derfor så tror jeg det at det er faktisk vel anvendt tid å bruke mye tid på matematikken, for gjør du det så får du liksom tilbakebetalt til høsten og til våren når dere har, fag i logistikk og økonomi. Så det er vel anvendt tid å bruke
god tid på matematikken, for det får dere betalt for i andre kurs. Jeg tror jeg kommer til å nå bare gå gjennom kompendiet litt, for der står litt informasjon. Så dem av dere som ikke har det, dere kan kjøpe det i pausa på bokhandelen. Heftet det ser sånn ut, koster 145 kroner, eller dere kan skrive det ut selv hvis dere vil det. Det bestemmer dere. Men det veldig lurt å ha en sånn papirkopi, for det at jeg skal si litt også om studieteknikk ganske snart. For mange av dere kanskje kommer fra, rett fra videregående, og da blir det en stor overgang fra videregående og til høyskole, for det er en litt annen business. I videregående blir dere litt tullete sagt slept gjennom, og her på høyskole- og universitetsnivå så er dere mer ansvar for egen læring. Har dere større frihet og større ansvar. Men la meg se, gå gjennom kompendiet. Jeg vil starte da bare med å si hva er det vi har som kursmateriell her i kompendiet. I forkurset, det er kompendiet. Og så er det oppgaver og løsninger som vi skal se litt på. Og de oppgaver og løsningene, de får dere gratis, og da kan dere komme ned i pausa og hente en kopi hver av oppgaver og løsninger. Og hvis det for lite, så skal jeg ta en opptaling til slutt, så setter vi trykkeriet i gang til å trykke opp litt flere. Så den og den er gratis, og den der kan dere enten skrive ut selv, eller kjøpe på bokhandel, som er 30 meter nede i gangen her, til 145 kroner. Vi kommer også til å ta videoopptak av alle forelesningene, men det eneste som vises da, det er meg selv, og så dere ser bare tavla og projektoren, og ingen blir med på video. Så det videokamera som står oppe i taket der, det filmer bare med, omtrent herifra og opp. Så det hører, om dere sier noe heller, så høres det ikke, for det er bare mikrofonen her som fanger opp lyden. Og kameraet det slutter her, er derfor jeg har den streken. Det kommer dere sikkert til å bli vant med etter hvert, og forhåpentlig også sette pris på. Jeg har også laget noen, så hvis du trykker på den der, en sånn hyperlink, så ser du at her er alle forelesningene, hvis du tar i fjor da, og alle. Så her ser du alle forelesningene vi hadde i fjor i forkurset. Det ligger åpent på en åpen kursplattform som heter Himmel.x, og den er helt åpen. Det betyr at det er ikke noe passord, og ikke noe brukernavn. Det er bare å gå inn på den siden her som heter Himmel.x.no med en X bak, og da får du den åpne kursplattformen med video og alt mulig rart. Så har jeg også laget noe som heter kortvideoer, og hvis du trykker på den, så skal vi også få det opp. Og her har jeg laget kortvideoer av hele pensum. Kortvideoer er videoer på 5, 10, maks 15 minutter, der jeg tar for meg spesifikke tema. Og da kan vi trykke for eksempel på derivasjonsregler. Trykker vi på den, og så skal vi slå av lyden her. Og da får du opp en YouTube-video. Skal vi se. Og da kan vi ta den her på fullscreen, hvorfor den pluggen ikke fungerer, det er jeg ikke sikker på. Og da kan du ta, det her er en vanlig YouTube-video, som dere kan da bare finne det tema dere vil, og se en 5-minutter-10-minutter video. Av hele pensum, og det er aktuelt i forkurset, men også selvfølgelig da i hovedkurset, som starter uka etter åpningsuka. Så det er faktisk en vanlig YouTube-video, og husk også på å ha på HD-innstillingen her nede, for det er ikke så har dere vanskelig for å se, det er viktig å ha på HD for å kunne se. Men dette er standard YouTube-funksjonalitet, og der regner jeg med dere har vært før.
Så litteratur, ja, det kjøpes i på bokhandel. Innholdet i kurset, det ser vi bare på i norskfortegnelsen. Oppstart i dag, og stedet dette rommet her altså, og dette her timeplanen. Vi begynner klokka 9:15 og holder på til klokka 16:00. Og det sånn at det før pause, så tar vi pause klokka 12:00, og så har vi 2 timer forelesning og 1 time regneøving. Og den altså 2+1 før pause, og 2+1 etter pause. Så vi har 2 forelesningstimer nå, og den ene øvingstimen, da kan dere bare sitte sånn som dere gjør nå, og regne oppgaver. Og da har vi oppgavehefte som ser sånn ut. Der er forsida, kan dere hente etterpå. Og det de oppgavene med røde boks rundt, som i vil at dere skal gjøre først og fremst. Dere kan velge, hvis dere synes dette lett og enkelt, så kan dere bare rase videre og gjøre andre oppgaver. Men først og fremst dem med røde boks rundt. Og da kommer de rundt og hjelper dere. Kan dere bare rekke opp handen på vanlig måte, så kommer de rundt og hjelper dere. Og det er også lov å be naboen om hjelp og sitte i små grupper, eller sitte alene, det bestemmer dere selv. 2 og 2, 3 og 3, eller sitte alene, det bestemmer dere selv, men de kommer rundt og hjelper dere. Og det er ingen innlevering her, det er bare at vi sitter og regner så mye som vi rekker. Her er det ingen innlevering, og det er ingen avsluttende eksamen. Det er bare å komme og regne litt sammen, slik at vi er godt forberedt når hovedkurset starter, matt 100, uka etter åpningsuka. Så har vi tilsvarende løsningsforslag, da, så vi kan sjekke. Det ligger også gratis ute. Så det er ingen påmeldinger, bare å møte opp. Så skal jeg si litt om det som kalles HiMolde X, altså den åpne kursplattformen. Men før vi starter, hvor mange av dere som har hørt om HiMolde X før? Opp med hånd. Ok, det var de aller fleste. Så da vet dere kanskje hva det er for noe. Det er altså en åpen kursplattform der vi legger ut kursmateriell, og vi legger ut også videoer. Og for matt 100-siden vedkommende, da, som er mest aktuelt for oss, så har vi både kompendium og øvinger og løsninger. Det blir lagt ut da, fortløpende. Slik at det ligger ikke der per dags dato på hovedkurset, så ligger ikke kompendiet enda, for det skal jeg bli helt ferdig med, og bruke åpningsuka på å bli helt ferdig med, og da legge det ut, og da si ifra når jeg har lagt det ut. Øvingsoppgaver, det er sånn som vi ordner å lage til hver 14. dag. Så vi skal ha innlevering når hovedkurset starter, en gang i 14 dager. Og vi skal si litt om arbeidskrav når vi kommer så langt, men det tar vi ikke før hovedkurset begynner. Både under kursets gang og for ettertiden, last ned kursmaterialet på din PC, for alt er jo gratis i PDF-form, er det bare å laste ned. Da har du et komplett kursmateriell. Da kan du også bruke det som oppslagsverk når dere støtter på matematikkutfordringer i andre disipliner som økonomi, regnskap, revisjon og økad. Og når dere støtter bort i logistikkproblem innen supply chain management og petroleumslogistikk for eksempel. Som sagt, i går og ser på de fagene som dere skal ha til høsten og de fagene dere skal ha til våren, og ser at ja, det er de problemene støtter dere på. Og så lager jeg matematikkoppgaver til det. Men det er ikke sikkert dere får det før litt sent på høsten i logistikk. Det er ikke sikkert dere får det kanskje til våren neste år i økonomi. Men deres første møte med generalbudsjettligninger for eksempel, deres første møte med en såkalt EOQ-formelen i logistikk, som dere sannsynligvis ikke har hørt om enda, den får dere mest sannsynlig i matematikk. Og da, når vi forstår den formelen, og forstår bakgrunnen av formelen, da er vi også i stand til å forstå hva er det vi regner på, og hva slags praktiske logistikkonsekvenser og betydninger det får, og hvilke praktiske logistikk-økonomikonsekvenser det får, når vi ser på de formlene og regner på dem.
Video, ja. Det ligger ute på Himolex, den åpne kursplattformen. Forelesningsvideoer, kortvideoer og løsningsvideoer. Løsningsvideoer, det ofte sånn at når vi gjør oppgaver sammen, så det kanskje mange som lurer på en oppgave. Og da lager jeg en løsningsoppgave her nå på tavla, og ofte lager en video av det og legger ut. Og det sånn som dere kan bestemme. Så hvis dere sier at denne oppgave 3B den var vanskelig, det var mange som ikke fikk det, da på øvingstimene som vi skal ha da, jeg skal fortelle mer om det senere, så kan jeg da på deres kommando lage en løsningsvideo her nå og hjelpe dere litt i gang. Og så har jeg litt informasjonsvideoer, da sier jeg litt om kalkulator og om det noe happening eller noe spesielt vi har. For eksempel så hadde vi hatt prøveeksamen og en liten testeksamen som vi hadde før den virkelige eksamen. Og da legger jeg ut litt informasjon om det på Himoldex. Det skal vi komme tilbake til. Vi har en egen Facebook-gruppe. Og de som har det her på PDF, du ser at det som lyseblått rundt der, der ser dere at det en hyperlink. Så hvis vi bare trykker på den, og trykker på Allow da, så kommer vi inn på matte forkurs Facebook-gruppa. Og da kan dere gjerne bare bli medlem. Det dere gjør da, dere bare går i søkefeltet og skriver matt001, så får dere sikkert det opp som første gruppe. Og der kan dere gjerne bli medlem, for dere må ikke bli medlem der, og dere må ikke være medlem av Facebook, være på Facebook for å ta det kurset der. Så dette her bare et ekstra tilbud. Facebook et ekstra tilbud der dere kan stille spørsmål. Og hvis vi går litt, blar litt ned her da, og ser liksom spørsmålene som var i fjor, så ser du at her var det en del som lurer på en del ting, og da ser vi at vi har enten laget en løsningsvideo av det, og så diskuterer vi litt frem og tilbake. Og du ser at det du også kan gjøre, da, som vi synes relativt enkelt, men dog litt fancy, at hvis dere sitter hjemme og har problemer med en oppgave, så ta bare arket foran sånn, ta bilder med mobilen, og så legg det ut. For da kan de pinpointe hvor problemet ligger. Og du ser at her var det en som gjorde det, og så svarer på siden her nå. Da kan de bare gjøre sånn på dette her, og så, ja, du kan regne ut på denne måten. Og det kjempeeffektivt å gjøre det sånn som det der, for da vil alle andre også se det der nå. Så ofte det sånn at hvis det noen som har problemer med det, så det sikkert mange som synes denne oppgaven vanskelig. Og da kan det hjelpe mange. Så bruk den Facebook-gruppa der, og bruk mobiltelefonene deres til å bare ta bilde av det dere synes vanskelig, så kan I kommentere og svare det på den måten her. Så det bare å bli medlem, så skal I akseptere dere her etter hvert. Forberedelse til spørsmål, praktisk informasjon, enkle spørreundersøkelser og promotering og publisering av videoer. Det ofte det som foregår her, men øving av oppgaver, det synes jeg det viktigste. Sånn ser første sida ut. Og vi kan da faktisk bare gå på første sida og kikke. Sånn ser den ut. Og øverst til venstre her, så ser du hva Himoldex er, og vi deler litt inn i åpne og lukkede emner. Det noen forelesere som ønsker å lukke emnene sine. Det betyr at det bare dere som studenter som har tilgang til det. Og det ca. 10 fag som var det i vår, og hvor mange det blir til høsten, det ikke sikker på, men det blir ca. 10 lukka fag da, og det betyr at bare dere som studenter får tilgang, og verden for øvrig stengt ute. Men de 36 emnene her, som åpen, det åpen for alle i verden. Og da får du en liste over de fagene som, det ikke sikkert dere ser dette helt bakers, men da får dere en liste over de fagene som på Himoldex nå i høst. Hvis dere trykker på den øverste venstre knappen, så står det 36 åpne emner. Så ser dere en liste på hvem som vi planlegger å være på Himoldex, altså på video, nå til høsten. Og hvis vi ser på det faget her der det ikke står noe, så betyr det at det faget der, BØK 716 Decision Under Uncertainty, at det ikke står noe her, det betyr at det faget ble gitt i fjor, eller nå i vår.
Så vi, vi kan fortsatt bare gå og trykke på det. Og da ser du faget her. Og da ser du at vi har tre knapper. Video og Facebook. Og materiell for emnet skal også være her. Men hvis du trykker på video da, så får vi lista over forelesningene som var nå våren 2015. De kan du gå inn og se, men det er først og fremst dem som er til høsten nå som er aktuelle for oss. Til høyre her er de 10 siste videoene som ble lagt ut, slik at her er eller bare de 5-6 første siste videoene. Og den siste vi hadde var spørretime i matematikk, som vi nå hadde konten på i juni. Så her vil de nyeste videoene være til enhver tid. Her nederst til venstre er bare den feeden, altså de siste nyhetene fra Høgskolen i Molde sin egen nettavis. Vi har en egen nettavis som heter Panorama. Den kan dere gjerne like, for da blir dere oppdatert om ting som foregår ved Høgskolen i Molde. Og her er det ofte noen små kunngjøringer, da, om det er for eksempel noe teknisk som har skjedd, at foreleser har glemt å ha på seg mikrofon, så mistet av lyden. Men de har blitt bedre på det nå etter hvert. For med denne videogreia ble det nytt, så måtte vi ha på oss mikka. Da var det mange forelesere som glemte å ha på seg mikken. Eller ikke slo på mikken. Eller så gikk batteriet tomt. Og da mistet vi lyden selvfølgelig, og det er jo litt trasig. Men nå har vi blitt bedre på det, fordi at vi har fått litt mer erfaring. Så her er driftsmeldingen, da, vil jeg nesten si. Det der er fronterommet, slik at hvis vi nå går på, altså gå inn bare på forkurset vårt da, så går det jeg da gjør, jeg går altså på 36 emner som er åpent, for det her er helt åpent, så blar jeg ned til matt 001 forkurs, og der har jeg fire knapper, det er beskrivelse, det er bare en beskrivelsen her, videoer som vi kjenner til, og Facebook. Man trykker på materiell for emnet, da kommer vi hit. Det er den åpne delen av fronter, og fronter, hvor mange har hørt om fronter før? Opp med han. Ok, da vet dere hva det er. Da legger jeg ut all kursmateriell. Så her ser du at vi har materiell for emnet, det er jo det er da, materiell for emnet. Det kan vi se. Der ligger kompendiet, øvingene og løsningsforslag. Og du kan også se tidligere kursmateriell ved å gå dit nå, men det er ikke så interessant da. Så er Facebook-gruppa, som sagt, og her ser dere hvordan vi kan bruke det her. Det her, som sagt, ta gjerne bilder av oppgavene deres, og da kan de lage gullapper og piler og sånne ting, og pinpointe hvor problemet ligger. Og så svarer jeg ofte på den måten her da. Ja, da har vi faktisk gått gjennom det her med det praktiske, men et par ting til. Når det gjelder kalkulator, så kan dere egentlig bruke nesten hvilken som helst kalkulator. Hvis dere har kalkulator fra før, så trenger dere ikke kjøpe ny mest sannsynlig. Dere kan mest sannsynlig bruke den gamle kalkisen dere allerede har. For dem av dere som ikke har kalkis fra før, så må vi ha en eller annen kalkis i løpet av det kurset her, som vi også får lov å ha med på eksamen i hovedkurset, Matt 100. Og hvis dere ikke har kalkis, så får dere kjøpt det på bokhandelen her borte, og det er en kalkis Casio, skal vi se. Jeg tror det er en sånn en, Casio CFX98 etter denne. Jeg tror det er en sånn en som er på tilbud, som koster 1300 kroner, som var nedsatt til 1000 kroner, eller noe sånt, tror jeg. Hvis dere vil ha en større kalkulator, litt mer fancy og med fargeskjerm og sånne ting, så er det en som koster 1700. Eller du kan kjøpe en veldig enkel kalkulator til, kan koste 600-700 kroner.
Det kan dere bestemme selv. For dere, det vi trenger I det kurset her, det ikke noe annet enn de relativt mest elementære funksjonene. Vi skal ikke ha kompliserte plott. Vi skal ikke gjøre, for det skal vi på en måte gjøre for hånd. Så jeg vil påstå det at 95% av alle kalkulatorer kan vi bruke I det kurset her. Og så vidt jeg vet, så det heller ikke noen spesielle kalkulatorkrav som behøves I andre fag ved Høgskolen I Molde. Jeg har spurt litt andre faglærere, og det ingen andre kurs som har spesielle sterke krav til kalkulator. Så lenge du har kalkulatorer som ikke online, da, så ikke du kan kommunisere med andre under eksamen og sånne ting, så går det stort sett bra. Det jeg har lyst å si litt om, det litt om studieteknikk. Det skal jeg ha et eget kapittel om I hovedkurset. Så dem av dere som skal ha hovedkurset Matt 100, dere vil få det I mer detalj. Men jeg vil si litt om det også her. Det veldig lurt å ha en papirversjon. Ikke bare en PDF-versjon, man har også en papirversjon. Og jeg laget en del luft inne I her nå. Det betyr at det litt god plass. Så her ser dere på side 15, så ser du at det bare halve siden som brukt. Slik at det jeg skriver på tavla, det trenger dere ikke skrive av rått og røte. For jeg følger veldig slavisk kompanje. Og jeg følger veldig slavisk kompanje, slik at det eneste dere trenger å skrive ned, det det dere har lyst til, og deres egne private kommentarer som gjør at dere får assosiasjoner til dette her. Så av det jeg skriver på tavla, så det bare 10% dere trenger å skrive inn I kompendiet, og jeg sier som regel fra at det her, nå skriver vi det og det inn I kompendiet direkte. Men hovedregelen at dere trenger ikke å skrive ned alt sammen, kanskje bare 10% av det jeg skriver, og jeg sier fra etter hvert. Når det gjelder øvingene, så oppgavene og løsningene, sånn som det her, så tar vi som sagt og bare regner så langt vi kommer, og vi starter med de oppgavene som farget med en rød boks rundt. Det de oppgavene som jeg anbefaler at dere starter med. Og da bare regner vi på så mye vi kan, og da må dere ha noe å skrive på og med. Men som sagt, ingen innlevering her. Vi bare regner så langt vi kommer. Og når tiden ferdig, så stopper vi skal til å si og tar oss pause. Og det kommer sikkert til å være en del forskjellige forkunnskaper blant dere. Noen av dere kommer rett fra videregående. Og dem av dere som gjør det har kanskje hatt litt matte, eller kanskje ikke hatt så mye matte I hele tatt. Dere må vel kanskje ha første året, tror jeg. Og noen andre av dere har kanskje hatt matte før, men for en del år siden. Eller at dere bare synes matte vanskelig og har lyst å friske opp. Så det som jeg setter pris på, I hvert fall I hovedkurset, som vi skal starte med, det innsats. Dem som gjør en innsats, og det med det mener jeg da, leverer inn alle de 6 eller 7 innleveringene vi har, gjør alle oppgavene, møter opp på de frivillige, for alt jo frivillig. I motsetning til videregående, så alle oppmøtene på forelesninger og øvinger helt frivillige. Men de som møter opp og gjør alle øvingene, møter opp på øvingstimene, de kommer til å få betalt for det på eksamen. Eksamen I matematikk, den blir laget av meg, og den blir også laget etter lest av de oppgavene vi har fått på øvingene gjennom semesteret. Så de som har gjort alle øvingene og forstått alle øvingene, de ligger godt an når vi skal ha eksamen I desember. Så dette her altså både et konsentrasjon og et disiplins problematikk. Slik at de som har god disiplin og jobber hardt, de kommer til å få betalt.
Og man det fortsatt lov å ikke møte opp på noe som helst. Det ingen som sier noe. Og som sagt, det den store forskjellen mellom videregående og høyskole og universitet, det at her det ikke oppmøteplikt på nesten noen ting. Du har riktig nok noe arbeidskrav, og for å kunne gå opp til eksamen så må du ha bestått eller innlevert minst 5 av 7. Men det et sånn små minimumskrav, og du må da ha gjort halvparten av oppgavene for å kunne få godkjent, eller ikke godkjent, for å kunne gå opp til eksamen, men detaljene der skal jeg ta senere. Når vi begynner på hovedkurset om en uke eller to. Men de minimumskravene der såpass små at de som gjør bare minimumskravene, de tror ikke stiller så godt til eksamen. Ok. Det spørsmål? Er det noe jeg har glemt å sagt? Det litt rett på sak da, dette her, for at når dere begynner åpningsuka, så blir det mye mer informasjon om ting. Og når dere begynner som student, så det mye nytt, så det kanskje litt brutalt at de allerede nå, at en halvtime, begynner å gå rett på det faglige. Men vi får bare gjøre det sånn, for å få en god start. Og da tar vi det litt etter hvert, og litt behov for litt ekstra informasjon, så tar vi det også i neste time. Men ok, da starter vi. Og da starter vi på side 13. Kan alle slå opp der i kompendiet? Da slår vi opp der på side 13, det vil si på side 14 da. 1. Grunnleggende emner. Og vi starter da på side 14. Da, om vi har A pluss A, så det samme som 2A. En del av dere vil sikkert synes at dette enkelt, noen synes det kanskje vanskelig, men vi starter jo forsiktig, og så går vi litt bratt oppover etter hvert. Det jeg synes er faktisk ganske fornuftig, da, det som står her egentlig, en usynlig ener. Så foran disse A-en her nå, altså foran disse A-en her, disse, så står det egentlig en usynlig ener. Det koeffisienten foran her nå. Så blir 1 pluss 1 2. Og det samme her, at A pluss B det samme som B pluss A. Det synes dere kanskje trivielt, altså opplagt. Og det betyr i praksis at hvis vi kladder litt på siden her, at 7 pluss 3 det samme som 3 pluss 7. Og det samme det også med gangen som vi skal lære om senere, at 7 ganger 3 det samme som 3 ganger 7. Altså at rekkefølgen betyr ikke noe. Og vi har to tall sånn, så kan vi snu på rekkefølgen. Det gjelder både pluss, addisjon og multiplikasjon. Dere tror kanskje at det trivielt, men det i en del andre sammenhenger høyst ikke trivielt. Når vi begynner med operatorer og sånne ting, så det ikke trivielt. Og jeg som til vanlig driver faktisk med helt andre ting enn matematikk, jeg driver som teoretisk fysiker, og driver med kvantefysikk for helt spesielt interesserte, der sånne ting som det der faktisk ganske djupt. Altså at rekkefølgen på operatorer, de såkalt ikke kommutativ, som gjør at rekkefølgen om vi har 7 ganger 3 og 3 ganger 7, det betyr noe. Det forskjell på det. Slik at når det vanlige operasjoner som gangoperasjon, og vanlige operasjoner som plussoperasjon, som vi alle kjenner til, da gjelder det her. Og det skjønner vi, og det enkelt. Men innen for eksempel kvantemekanikk som vi driver med, og kvantefysikk, så dette her høyst ikke trivielt når vi begynner å endre på rekkefølgen på operatorer. Og det får helt sprue konsekvenser. Det skal vi ha i bakhodet, at det her som ser uskyldig ut, faktisk litt djupere enn det vi tror ved første øyekast.
Så hvis vi tar et eksempel, så har vi det at AB, så ser vi helt nederst der nå, minus 3A pluss B minus 5AB pluss 4B. Det er det nederste uttrykket der, og det skal vi regne sammen. Og det vi ser her er det at det der er koeffisienten foran A'en, som er minus 3. Det der er koeffisienten foran AB, som er minus 5. Og det der er koeffisienten foran B, Bjørnar, som er pluss 4. Når vi skal regne sammen et sånt uttrykk, da legger vi sammen de uttrykkene som er i samme familie. Og med samme familie så mener jeg at ok, AB der og AB der, ja, og de er i samme familie, og dem legger vi sammen. Og av samme grunn som før, så her står det ikke noen koeffisient foran. Og hvilken koeffisient er det som usynlig står foran der da? Pluss, ja, det er helt riktig. Så hvis det ikke står noe spesielt, da betyr det pluss. Det er helt rett. Og det betyr også noe annet. Hva er det tallet som koeffisienten som står foran AB? Altså koeffisienten her er jo minus 5. Og hva er koeffisienten her? 1, ja. Bra. Så det er 1 minus 5, som er da lik minus 4AB. Da er vi ferdig med den. Og så tar vi den andre A-en. Den har ingen brødre, det er faktisk et ene barn. Så da blir det 3A. Og Bjørnar, han har en bror her, og da er det 1 pluss 4 som blir pluss 5B. Oi, sånn. Ferdig. Da har vi forenklet uttrykket. Så tar jeg et eksempel til. 3A helt nederst der, pluss B. 3AB minus parentes AB pluss 2B pluss C er lik. Ja, hvordan skal vi løse dette her? Er det noen som har et forslag i prinsipp om hvordan vi skal løse dette? Hva skal vi gjøre i steg 1? Er noen som har et forslag? Vi skal legge sammen uttrykk, altså finne samme familiære forhold som vi gjorde før. Legge sammen dem som er i familie. Hva gjør vi først med uttrykket her? Løse opp parentesen, ja. Det synes jeg var et godt forslag. Og her bare skriver vi opp brutalt det som står der. En gang til. Og så er det minus der. Det betyr at den minusen der, den går liksom foran der og blir minus AB. Og den minusen der går egentlig dit der. Og da får vi minus, og pluss sier minus, ja, 2b, og minus, og pluss sier minus c. Det er rett. Jeg tror at en del av dere kommer til å gjøre litt feil på øvingen med parenteser. For parenteser er ekstremt viktig, og en litt enkel regel, som er veldig generell, du kan aldri ha for mange parenteser, det er på en måte aldri feil, det kan være unødvendig, men ok, vi kan leve med det. Men hvis du har for lite parenteser, så blir det feil. Så det er bedre å ha en parentes eller to ekstra, for det på en måte blir aldri feil. Det kan bli litt overkill, men det kan vi leve med. Men uten å få lite parenteser, da blir det feil. Og her må vi ha det, for det betyr at minusen står foran hele det uttrykket der. Det er det det betyr.
Ok, og da vi tilbake I god gammel business, for da bare legger vi sammen brødrene, eller søstrene kanskje den gangen her. 3 minus 1 2. Bjørnar og Bjørnar. Og hvilken koeffisient det som står foran der? Det eneren. Så det står en, når det ikke står noe, så mener vi en ener. Vi kunne ha skrevet en ener sånn som dette, men det gidder vi ikke, for vi litt lat. Så hvis det ikke står noe, så det underforstått en ener. Og hvis det ikke står noe annet foran, så det underforstått en pluss. Hvis vi mener minus, da vi nødt til å skrive pluss foran her. Da har vi ikke noe valg. Men hvis vi ikke skriver noe foran her, da mener vi pluss. Pluss 1 minus 2 minus 1. Og C der enebarn. Da ferdig med det. Så slår vi opp på side 15. Og der det noen parentesregler. Regler. Og da lyst til å skrive opp her A gange B pluss C lik og A pluss B parentes C pluss D. Jeg har lyst til at vi skal lage oss regler, og gjerne også personlige huskeregler, for hvorfor algebraen, altså regning med bokstaver, som den Og min huskeregel at jeg bruker ofte kaller det for pilmetoden, og ordet pilmetoden står ikke I kompendiet eller noe sånt, for det litt uoffisielt ord som jeg bare har laget selv, og mine egne huskeregler. Hvis dere går på sånne memoreringskurs, altså hukommelseskurs, så det folk som husker helt vanvittige ting. Ekstreme ting de greier å huske på. Og måten de gjør det på utvikle egne teknikker. De utvikler egne teknikker for å huske på, og det jeg blant annet har lest om det, at hvis du skal huske på en handleliste, så lager du at du liksom går en tur et eller annet sted, og der du assosierer ting. For dere har veldig god geografisk eller billedlig hukommelse, og da spiller du på det. Så dere kan bare lage deres egne huskeregler på det dere synes det greit, og jeg kan bare vise dere hvordan huskeregler I har laget, så kan dere kopiere dem hvis dere vil, eller lage egne. Min huskeregel at jeg kaller det for pilmetoden. Når vi ganger algebraiske uttrykk, ganger A og B av X og Y, både med og uten parentes, så har jeg en egen pilmetode huskeregel. Pilmetoden det finner du ikke I eneste matematikkbok, og det finner du heller ikke I kompendiet mitt. For det et uoffisiell huskeregel, men det kan være fornuftig å ha sånne huskeregler. Når A-en står utenfor en parentes, sånn som her nå, da betyr det at A-en skal ganges med hvert enkelt ledd innenfor det uttrykket. Så når A-en her står utenfor, så skal den ganges da først med Bjørnar, og deretter med Klaus, slik at det her blir A gange B, pluss A gange C. Da vi ferdig med den. Så skal vi bruke samme huskeregel på den neste. Og den litt vanskeligere. Nå skal jeg vise at jeg skal ta nå et mellomsteg. Et mellomsteg som ikke står I kompendiet. Og det jeg skal gjøre nå skal jeg først skrive ned på tavla. Og trenger ikke dere skrive ned.
Og etter at det ferdig med det mellomsteget, så kan dere selv velge om dere vil skrive ned det på side 15 eller ikke. Så la oss først gjøre det sammen på tavla, og så skrive ned etterpå. Den A-en her skal ganges med hele det uttrykket der. Det pil-metoden. Den B-en der skal også ganges med hele det samme uttrykket. Og da ser vi at det blir A gange, og så må jeg ha en parentes, hele det dyret der, C pluss D. Da vi ferdig med den ene pila. Pluss, for det står pluss der, for det står pluss foran B-en, pluss B gange det samme uttrykket. C pluss D. Da ser vi at vi har dekomponert litt det uttrykket der, slik at det har blitt enklere, slik at vi har kommet tilbake igjen hit. Og da er vi tilbake til gamle pilmetoden. Og blir den gangen den, og den gangen den. Og tilsvarende her, Bjørnar skal dit, og Bjørnar skal dit. Og da ser vi, A gange C blir AC pluss, for det står pluss der. Arne gange David, da er vi ferdig med den. Pluss, neste. Bjørnar gange Klaus, pluss til slutt Bjørnar gange David. Da er vi ferdig. Nå kan dere velge, for dere ser at her har jeg bare skrevet opp resultatet. Nå kan dere velge om dere vil klodde et eller annet sted. Ja, dere ser at dere har god plass, dere kan skrive her oppe om dere vil. Om dere vil ha den mellomregningen, kan dere gjerne gjøre. Og nå er vi på de 10% som dere kan skrive inn i kompendiet. For da sier fra spesifikt at det mellomregningen her, den står ikke i kompendiet, så da kan dere gjerne skrive det inn. Greit. Opp med han skal se. Dere får kjøpt kompendium i bokhandelen, og så kan dere komme hit nå og ta et gratis eksemplar av oppgaver og løsninger. Så møtes vi i neste time. Da tar vi oss en pause.